Da skal vi se, da begynner vi å nærme oss her. Folk ramler inn. Da har klokka blitt ni, og kan hilse alle velkommen til vårt webinar her i Lime. Veldig hyggelig å se at så mange har kommet seg på. Håper at folk hører også. Det er, skulle være noe som ikke hører, så vet jeg forstås ikke helt hvordan skal jeg løse det, men det finnes en chatfunksjon her vi kan prate. Det finnes også en spørsmålsfunksjon som dere kan stille spørsmål. Og så tar jeg og besvarer dem etter webinaret her som siste del. Tenkte jeg skulle ta og starte. Jeg heter Niklas Velding. Jobber i Lime Technologies og kommer å holde dette webinaret her i dag. Jeg er på en måte landsjef for Lime i Norge, men også jobber mye med våre energiselskaper. Både våre nordiske og våre kunder som er i Norge da. Så veldig hyggelig at det er så mange som har meldt seg på og sitter her nå. Da tenker jeg at jeg skal ta og kjøre videre. Det er klart at det er et ingen tvil om at det er en sterk konkurranse i strømmarkedet, og det er jo også sånn at man ser litt bak ryggen på hvilke er det som kommer bakfra. Er det noen store globale aktører som kommer å komme inn? Og det er jo, vi ser jo statistikken at det er jo veldig mange både privat og personer og bedrifter som vurderer ny leverandør årlig. Og det er klart at det er jo en veldig viktig beslutning for et strømselskap, og litt for stor for å overgi kunden til seg selv. Men det er jo grep å ta her. Det er jo best practice som kan brukes, som jeg tenkte jeg skulle gå igjennom her i dag i løpet av denne halvtimen. Så det går jo litt fort, og så får vi heller ta det om igjen hvis vi får anledning til å møte en gang. Vi har jo... Ja, det vi bygger denne erfaringen på, det er jo disse 100 selskapene i hvert fall som vi har på Lime CRM, vår bransjeløsning mot energibransjen. Der har vi jo møtt selskap som selger og leverer tjenester som strøm og fiber og fjernvarme og den type ting, typisk i nett som har spesielle behov. Kanskje kompletterer opp med noen fysiske produkter, også som varmepumper og solpaneler og sånt noe. Og det er på en måte det som løsningen er tenkt å dekke. Og det med at det er en bransjeløsning, det er jo, betyr jo at det er mange standardiserte funksjoner som allerede er på plass, og som vi da tilpasser og tvister til hver enkelts behov etterpå. Og det er klart at når vi har gjort det her ganske mange ganger, så bygger man opp en erfaring som kommer godt med. Vi har jo vært i dette gamet nå i over 30 år, og er rundt 300 ansatte. Og vi gjør alt selv egentlig. Vi både utvikler og implementerer og supporterer vår egen software. Og har denne da bransjeløsningen mot energibransjen. Og det jeg kan si er jo at vi passer godt til typisk norsk energibransje. De aller minste kundene passer ikke så godt inn i Lime. Vi snakker om mikroselskaper med noen ansatte, og de aller største er heller ikke på en måte, de beste for oss i Lime. Vi har på en måte ikke laget en IT-motor som skal klare 50 000 samtidige brukere, eller hva man har på Equinor og Nordea og den type selskaper. Så det er klart at vi har tilpasset vår teknologi til small og medium segmentet, og dem er det jo mange av. Egentlig vår oppgave i det her, det er å skape
kundemagnetet, gjøre dere til et selskap som kunder, sluttkunder ønsker å være en kunde av. Et selskap der deres kunder snakker godt om bedriften og deres medarbeidere og anbefaler det til andre virksomheter. Det er på en måte hele misjonen til Lime. Og for å gjøre dette her så trenger vi først å få orden på struktur og grunndata og den slags. Det er utrolig mange selskaper som ikke har egentlig god nok kontroll på hvem som er kunde og helt elementære ting om kunden. Den informasjonen er vanskelig å få tak i. Men når den er på plass, og man har orden i sysakene, da kan man ta neste steg, og da kan man begynne å effektivisere og automatisere funksjonalitet, så man gir kunden enda større verdi, da, og man selv kan gjøre en enklere jobb. Og når de tingene der sitter, så da har man en så god apparat rundt at det er man blir en kundemagnet og kunne snakke godt om en. Og det er det alle ønsker selvfølgelig. Hvis vi setter oss et perspektiv i energibransjen, så har jo alle et KIS-system, MAFI, altså det her med måling, avregning, fakturering og innkjøp, og andre typer fagsystemer, NIS-systemer. Informasjon som ligger ja, godt lagt i disse fagsystemene, kan du si. Da. Det vi gjør i Lime er på en måte å samle all den dataen i mer tilgjengelig form, så at man får et enhetlig kundebilde. Og CRM-system er på en måte skapt for å håndtere kunden, relasjonen, mens typisk et KIS-system er laget for å håndtere transaksjoner, er god på økonomi, avregning. Det er mye mer regelverk rundt de bitene. I CRM så er man mer fri, og det gjør også at brukergrensesnittet blir mye friere, mye lettere. Og en av våre målsettinger er å gjøre hverdagen til hver enkelt medarbeider mye morsommere, og det er enklere å jobbe. Og vi støtter da funksjoner som er innenfor salg, kundeservice og marketing. Det er våre tre hovedpilarer, kan du si da. Det som også kan sies er jo at den dataen som ligger i disse fagsystemene i KIS-systemet er vanskelig å gjøre noe med da, om man tenker salg, øke salg. Den er godt gjemt i det systemet, mens får man inn det i et CRM-system så vil det bli mye mer levende, for da kan vi koble sammen hva kunden har kjøpt med relasjonen med hvem som skal ta beslutning om et nytt kjøp eller en forlengelse på en avtale, for eksempel. Så det tilfører en veldig stor verdi, det at man kan koble sammen dataen som transaksjonen som ligger i KIS med CRM-systemet. Vi skal jo snakke litt om hvordan man skal bli en vinner da, i en tøff konkurransesituasjon. Og det er klart at det hjelper lite å selge nytt og om kundene renner ut i bånd og bytter leverandør. Og det er jo verdier av store summer som skifter leverandør hvert eneste år. Og vi vet alle at det her med å vinne nye kunder er mye dyrere, tar mye mer ressurser enn å beholde det man har. Så det er klart at kundelojalitet er et veldig viktig element i det her. Og ser man på forskning, så er det vel en to av tre kunder som skifter leverandør, de gjør det på at man har en dårlig kundeopplevelse generelt. Da. Og det vil vi unngå, og det kan vi så definitivt gjøre noe med. Så er det også sånn at når man ser på kundetilfredshet, så er jo en nøytral kunde heller ikke noe positivt. Det er på en måte første steget mot at kunden blir misfornøyd. Vi ønsker jo en kunde som snakker godt om oss, som tar aktivt at dette her selskapet er en god leverandør til meg. Jeg får det jeg ber om til en riktig pris og god kvalitet. Så det er klart at vi ønsker å entusiasmere kundene, få dem til å kjøpe inn på oss mer enn å bare være nøytral. Og hvordan gjør man det? Når vi ser på hvilke faktorer som påvirker kunden, så er det klart at du har produkter og tjenester.
I strømmarkedet så er det relativt likt, må man si, fra et kundeperspektiv. Vi har markedsføring og kommunikasjon. Der er det stort sett alle også ganske like. Så at det som på en måte skiller dere fra andre er jo deres adferd, hvordan kunden opplever dere. Er det lett å være kunde til dere? Hadde man valgt dere på nytt? Og den adferden, den kan man bestemme seg for, altså hvilken kultur ønsker man å ha i selskapet, og CRM-systemet kan være med å hjelpe til å styre den adferden gjennom rutiner og funksjonalitet og workflows og sånne ting da. Så man støtter sine medarbeidere til å gjøre det man har bestemt at man skal gjøre. Og det her på en måte var liksom litt teorien på hurtig speed. Men når man kommer til best practice, da, hva man kan gjøre i CRM, så kan man jo først da tenke seg at for å kunne gjøre en god jobb, for å kunne få en fornøyd kunde til slutt, så må man kjenne kunden. Man må samle, man må organisere data. Man må vite hvilke avtaler, hvilke priser, betingelser som denne kunden har. Vi må vite at for eksempel vi skal ta Per da, i Porsgrunn, at han har to leveransadresser, en hjemme og en på hytta. Og at hvilke avtaler, hvilke betingelser som ligger til grunn for det. Vi må vite at den hjemmeavtalen, den har han for eksempel en fastprisavtale som løper ut i juni. Og når man snakker med han, så bør man vite da, at han har to pågående saker på vår kundeservice for eksempel. Det kan være et fakturaspørsmål som ligger der man ikke har fått svar på. Og vi må vite at for eksempel vår selv granna, hun prøver å selge inn en ny fastprisavtale nå som denne avtalen går ut da, i juni for eksempel. Og det er klart at har man den informasjonen tilgjengelig, så er det veldig mye enklere når Per tar kontakt og raskt ser da, hvem det er som ringer og hva det er som han har av avtaler hos oss. En av de tingene vi også trenger, det er det som står sist her, det er kundetilfredshet. Hvordan vet vi om Per er fornøyd eller ikke? Vi trenger feedback. Vi trenger feedback fra våre kunder, og den feedbacken må jo være tilpasset den kundetype som man har. Altså type store kunder, mest svære avtaler, et stort uttak av strøm for eksempel. Der kan man ha en en-til-en oppfølging, de er ikke så mange. Man kan legge en plan sammen med kunden, man har et budsjett, forventet uttak. Man kan sette et aktivitetsmål. Altså, vi skal være i x antall møter med denne kunden. Vi skal ha da, oppnå den og den omsetningen. Og det kan man støtte i CRM-systemet ved at man lager kundeplaner og at man legger inn møtenotat og oppgaver i systemet. Man legger inn de salgsmulighetene som ligger. Altså, kunden kanskje har nye behov som man kan selge mer salg på. Viktig det her med avtaleadministrasjonen, vite hvilke parametre som påvirker reforhandling, hvilke datoer det skal skje og sånne ting, så man er forberedt når det kommer. Og kjøre kundetilfredshetsundersøkelser og legge opp kampanjer mot denne kunden for å påvirke og bygge lojalitet da. Når det gjelder mindre kunder, så må man, de er så mange, så man må håndtere det i grupper og jobbe med kundelojalitetsplaner. Og det kan jo være at man har eventer som man ønsker å invitere inn til. Mange er jo sponsor av det lokale fotballaget, handball, et kulturevenement. Altså arrangere ting som er positive for denne gruppen da. Og så måle på da oppfølging av hvordan kundemassen utvikler seg, går den opp, går den ned, hvor mange leverandørbytten har vi, hvordan påvirker det det totale uttaket av kraft for eksempel da.
Og det har man da støtte for i Lime for eksempel, at man har et verktøy der man kan lage sånne kundeundersøkelser, altså rent og slett bare spørre kunden hvor fornøyd er du med oss som leverandør fra 1 til 5. Skulle du anbefale oss til en venn eller kollega for eksempel? Og distribuerer den ut, som i dette tilfellet, det første trinnet her, det at man sender ut et nyhetsbrev med at man ber om at de deltar i en kundeundersøkelse, og klikker de her da, så kommer de til den pollen. Og det er raske, enkle virkemidler for å få en, ta en temperaturmåling på det kundesegmentet. Og som man kan gjøre med, noe med da. Og har man det repetitivt, så ser man hvilke aktiviteter som man gjør da, som påvirker kunden i positiv retning. Og gjør at man liksom beholder dem lenger. En annen ting som er veldig viktig selvfølgelig er jo hvordan kunden opplever det når man er i kontakt med dere. At den kundedialogen er effektiv og med kvalitet. Her spurte jeg vel egentlig at vi har en kunde i Sverige som heter Skellefteå Kraft. Og de har blitt utsett da, til Sveriges beste kundeserviceorganisasjon i 8 år i rekke. Og det er jo veldig hyggelig å få leverandører av den type tjeneste til dem selvfølgelig, men det er et, de må jo gjøre noe riktig da. Og en av de tingene er nok at man er, man kjenner kunder, man har grunndataen på plass. Så at man raskt kan besvare kunden. Og det her med å være i de kanaler som kunden som er i, om kunden ønsker å sende SMS, så må vi ha en åpning for det. Tror vi at kunden ønsker å kommunisere med oss via Facebook Messenger, WhatsApp, e-post, etc., så må vi ha måtte de kanalene oppe hos oss også. Og når vi har kunden på tråden, for å si det sånn, da, det skulle være telefon, så at man rest får kunnskap om kunden, det er at liksom, typisk at kundekortet popper opp, og man kan se hvem det er som ringer inn. Man ser at det her er jo en kunde som man måler hjemme, og avtalen går nå ut i juni for eksempel. Vi har laget historikk om denne kunden, selvfølgelig, som vi kan lese på kundekortet i feeden der, slik at vi kan vise til, ja, men vi pratet jo med deg i mars om følgende ting. Da er man med på en måte, når man legger den historikken, så er man med på å bygge den kollektive hukommelsen til selskapet. Sånn, og det er jo typisk informasjon og data som man kan bruke senere for å både bygge lojalitet og sørge for at man kan selge mer. Hvis det er fakturaspørsmål, at man har den type informasjon tilgjengelig fra sitt fakturasystem, sitt KIS-system, og ikke trenger gå inn i et nytt system igjen. Det vil gjøre at vi kan respondere på forespørsel mye raskere. Vi kan jobbe med e-postmaler, med standardtekster og gjøre ting enkelt der, og bruke de mulighetene som ligger med at man har frister, altså sånn at dette er et spørsmål som vi skal komme tilbake med svar før tirsdag for eksempel, og at systemet støtter medarbeideren, den avdelingen, med å holde den lovnaden. Det er mye som skjer rundt, og spesielt når man er mange involvert. Det kan jo hende at vår medarbeidere som eide den kundehenvendelsen på det tidspunktet den kom inn, blir syk, så den dagen vi skal svare, da er ikke hun på jobb eller han. Og da kan systemet sørge for at vi likevel fanger opp og får svart kunden, for eksempel. Det er enkle ting som gjør at kunden sitter med en positiv erfaring, og vi tetter på en måte til det hullet som eventuelt er i bunnen når det kommer til kundelojalitet. Vi skulle også se litt på hvordan vi kan drive med effektivt nysalg. Og her selvfølgelig skiller det seg en del på om man jobber mot
privat eller bedrift, og om det er store eller små bedrifter, og offentlige og private bedrifter og så videre. Men det er noen gjenganger her. Altså, jeg tenker det viktigste med alt salg, det er å sette mål. Hva er det vi skal gjøre? Og det typisk kan jo være at man starter jo gjerne kanskje med at vi skal få solgt så og så mange kilowattimer, megawattimer. Vi har et salgsbudsjett. Men det er også sånn at det er aktivitetene som ender opp i på en måte, pengene. Altså, hvis vi ikke tar noen telefoner, ikke gjennomfører noen kundemøter, så vil det heller ikke bli noen penger i lommeboka etterpå. Så det med å sette mål på også aktiviteter, det vi kan påvirke, det er veldig, veldig viktig. Og sørge for at vi holder et høyt aktivitetsnivå. Og så må vi velge da virkemiddel, litt avhengig av hvilket marked vi skal jobbe inn mot. Det kan jo være å sørge for at man gjennom indirekte metoder, da, for eksempel at man innenfor privatmarkedet er tilgjengelig for kunden på de digitale flate der kunden er og søker, på prissammenligningssider, at man har en søkemotoptimalisering og sånne type ting, eller at man bare er top of mind hos kunden når han er ute og søker etter beste strømleverandøren. Og det er en kombinasjon av at man kanskje annonserer på og finnes tilgjengelig på Facebook og sånne sider, men det vi vil er jo at kunden konverterer fra den Facebook-annonsen ned til deres websider og deres digitale webordresystem, for eksempel, da, som vi da kan levere som en del av Lime. At man kan velge om man vil ha en flytende pris, eller om man vil ha en fastprisavtale over mange år, og når kunden har gjort de valgene han ønsker å gjøre, at han da kan signere en orden på websiden med et bank-ID, for eksempel. Gjøre det lett for kunden. Være der han er, og sørge for at han kommer til deres ordresystem, og at han får signert sin ordre etter at han har valgt hva for type avtale han ønsker. Man kan jo også bruke direkte metoder inn både mot privat og bedrift, og det er klart at når det kommer til private, så er det jo fortsatt selskaper som jobber med dørsalg, og da jobber med gode lister der, vite at den kunden som vi ringer på nå, han er faktisk kunde, så vi skal ikke ringe der, eller vi var der for et år siden, og da sa han at vi skulle komme tilbake om et år. Altså, ha god informasjon. Det kan være cold calling mot bedrifter, og igjen der så er det viktig å ha til gode lister, så man ikke tråkker beina på hverandre som salgsorganisasjon. Og det er fort gjort. Og det er, men det er enkelt å få styr på det. Det er det. Det kan også være mange som bruker tredjeparts telemarketing. Altså man har et selskap som ringer for seg på en kundemasse, og igjen da liksom ha orden i dataen og si at ja, men dette segmentet her, og det nå er mellomstore bedrifter på Vestlandet, de ringes av dette selskapet, slik at det er avgrenset, og ingen av våre interne selgere ringer på det samme segmentet. Enkelt å få til gjennom at man har orden i sine lister. Så det er på en måte sette mål, velge virkemiddel, og også da visualisere fremdriften gjennom at man har budsjetter som kan sammenlignes mot hvor langt vi faktisk har kommet. Og det skaper også et type sånn, ja, et positivt klima da i salg, tenker jeg, i forhold til at man kan konkurrere litt, og når leder Arne foran Siv her, han har solgt mer denne uka enn hun gjorde, og man kan sette opp litt morsomme ting rundt sånne ting. Og så er det å følge opp den planen man har lagt, og justere. Og sette opp et nytt. Og liksom, men det viktige her er på en måte at man bestemmer seg for hvilke
hvilken kundegruppe er det vi ønsker å nå, og setter en plan og så følger opp på den. Så når man har det på gang, så da kan man på en måte justere og bare bli bedre og bedre og gjøre det som fungerer etter hvert. Og det kan man da sette opp typisk i et Lime CRM-system. Blir litt speed her. Tida går fort. Neste ting som er en viktig bit som vi må ha med, det er jo hva markedsføring kan gjøre både på nysalg og på å bygge kundelojalitet. Og i sin aller beste form så jobber jo markedsføring og salg kundeservice veldig tett sammen. Det handler om å være tilgjengelig for kunden på de kanaler der han er, og få dem inn til dere, trekke dem inn og få konvertert for eksempel leads til salgsmuligheter da, for en selger. Men det kan også være at vi skal plassere vårt brand ute for å bygge og støtte lojalitet. Og der er det veldig greit å bruke nyhetsbrev for eksempel, og noe man kaller for marketing automation, altså egentlig automatiserte flyt. Jeg skal gi noen eksempler på neste slide her, hvordan det kan fungere. Det er typisk en funksjonalitet som er veldig avhengig av at man har orden i sysakene, at vi har kontaktpersoner med e-postadresse, med telefonnummer og sånne ting. Og da kan man legge opp en kjede av hendelser. For eksempel når man har fått en ny kunde, så skal man sende ut en e-post, sånn velkomstbrev. Og så vil vi lagre historikk i CRM, så man ser at det har blitt gjort. Og så når det har gått x antall dager, hvis han har da klikket på noen lenk der, da skal man sende ut en annen type e-post. Hvis ikke han har gjort det, så gjør vi noe annet. Og det er en veldig fin måte å støtte kundereisen på. Og man kan bruke det på mange situasjoner. Det kan også være at man har en, vi ser at det kommer en avtale, et avtaleslutt på et eller annet tidspunkt, og vi vil varme opp kunden før det skjer. Så kanskje et par måneder før den avtalen går ut, så begynner vi å varme opp kunden med ting som gjør det lettere å forlenge avtalen. Det kan også være at vi skal bygge kundelojalitet ved å tipse om ulike former for strømsparing og gi han litt mer verdi da, enn bare den strømmen som vi leverer i stikkontakten. Og det som kunden da gjør på når han klikker på disse nye sprevene og sånt, det vil man da se under kundekortet i Lime CRM igjen. Og det kan man bruke for å identifisere salgsmuligheter for eksempel. Veldig, det går fort unna her. Hvis jeg skal prøve å oppsummere, da, så er det sånn at det å stå seg i konkurransen handler mye om å få å ha proaktivitet og håndtere kunden godt når han tar kontakt. Da. Og for å gjøre det, så må vi ha nødvendig data i vårt system. Og når vi har det, så kan vi bruke den dataen for å selge nytt. Vi kan bruke den for å gi kunden gode kundeopplevelser. Vi kan støtte dem med markedskampanjer og bygge lojalitet. Og da ikke glemme at vi faktisk også kan bruke Lime for å se dem da, for å følge opp den kultur som man ønsker, at vi får den adferd og støtte kunden, jobbe med kunden så som vi har bestemt at vi skal gjøre. Og ikke minst at det blir gjort på en enkel måte for medarbeideren, at vi er med og skaper en god arbeidshverdag, at informasjonen ligger der og at det er lett å mestre den situasjonen med en kunde som ringer inn for eksempel og vil ha svar. Og gjør vi dette på en god måte, da blir jo den der kundemagneten som er så hyggelig når kundene snakker godt om oss, blir hos oss som leverandør, og så anbefaler andre til å bli kunde hos oss.
Så det var vel egentlig det jeg hadde tenkt å si I dag. Jeg vet ikke om det kommer til noen spørsmål. Skal vi se her. Det kom et spørsmål her om hva jeg mener om å ha CRM I KIS-systemet eller å ha et spesielt CRM-system. Ja, det tenker jeg vel sånn at måte disse KIS- og fakturasystemene bygget opp på på en måte et transaksjonsbasert flyt, mye mer regelstyrt. Så det klart at det blir litt som å det blir litt du blir ikke så fintunet I et transaksjonsbasert system som du kan gjøre I et CRM-system du det to helt forskjellige fag egentlig og kompetansen I systemet ikke laget for å håndtere faktura og avregninger mens I CRM så det laget for å håndtere kunden og relasjonen Skal vi se noen mer spørsmål. Om vi har har vi erfaring av selskap og virksomheter som har ja, selskaper som har virksomhet I flere nordiske land? Ja, det har vi. Vi har selskaper som bruker Lime både I Norge, Sverige og Finland og Danmark for eksempel. Man har en database og så kan se ting på tvers. Og det viktigste her vel at man jobber godt sammen og har samme idé da, og hvordan man skal bruke det her. Driftes løsningen innenfor EU, det viktig selvfølgelig I forhold til GDPR-regelverk. Ja, den gjør det. Greit, det noen andre spørsmål? Virker vel ikke sånn. Da har vi holdt tiden ganske godt. Det noen som som ønsker mer informasjon eller ta kontakt med oss, så ja, så det bare å ta kontakt med meg egentlig, eller ringe inn og snakke med noen av mine kollegaer, så skal vi hjelpe dere med det måtte være innenfor dette området. Ellers får bare ønske dere en god dag. Videre, og takk for at dere var med på webinaret. Det kommer noen flere etter hvert på spesialområder innenfor energi og CRM. Så får dere følge med når invitasjonene kommer på det. Så ha en fin dag, folkens, så høres vi en gang. Hei!